Valerope ligger jo i fjellene, og det er mye rare veier. Denne veien her er en trafikert bilvei. Ja, trafikert, ikke i den forstand at den er mye trafikert. Men vi har sakta sett bil kjøre opp her, denne veien. Nå skal vi gå ned og se. Hvem har lyst til å kjøre bil på denne veien? Jeg ville jo sagt at det var umulig, jeg. Hadde det ikke vært for at jeg har sett det selv, at noen har gjort det. Det mest sjokkerende partiet, det kommer etter svingen her nede. Det er jo sånn at ingen skulle tro at det gikk an å kjøre bil her. Men det gjør de altså. Det bor folk oppover her, og da må de jo kjøre varer og sånt hjem. Jeg tipper de kjører minst mulig, altså, men de har ingen annen vei, så de må kjøre. Nå må vi se. Nå begynner det å bli ganske vanvittig. Jeg vet ikke om det gir noe inntrykk av hvor bratt det er her. Det er jo egentlig helt sinnssvårt bratt, i tillegg til at veidekket er sånn som du ser det er her. Da. Altså, årsaken til at det går så sent nå, det er at det der er så bratt at du må nesten plassere foten ned med sikkerhet et skritt om gangen, et lite skritt om gangen, så du ikke bare begynner å skli rett ned over her. Og det... Det er fullt mulig. Jeg har mistet fotfeste mange gang på denne veien, men heldigvis unngått å gå på trynet. Skal vi se. Vi kan se litt oppover her. Vi har gått nå. Ja. Sånn ser jo veidekket ut. Nå skal vi nå ned den siste beden av det krysset her. Det er jo ikke akkurat vanlige personbiler de kjører opp med her, da. Det er litt kraftigere kjøretøyer enn små personbiler, men det er heller ikke sånne beltegående biler. Så nei, det er biler med vanlig fire hjul, og men garantert at de må ha firehjulstrekk i alle fall. Jeg ser på veidekket her, da. Oi, ja, der holdt jeg på å miste fotfeste. Så derfor ble bildet litt ustødig akkurat der da. Sånt, her ser du faktisk et ferskt hjulspor. Så noen har kjørt opp ganske nylig. Du ser i kanten der. Ja, så det er ikke lenge siden det har vært kjørt bil opp denne veien. Den er i bruk. Som sagt så er det veien til en eiendom. Og han er jo bare nødt for å ta seg fram denne veien. Jeg er ikke helt sikker på om jeg ville kjøpt eiendom med en sånn vei. Så her. Her går det vel an å få et lite inntrykk av hvor bratt det er. Så der er veien flat, og sånn ser du bakken oppover. Jeg synes kanskje det mest imponerende er høydeforskjellen på de to. Altså, du vil jo nødvendigvis ha det ene hjulet nede i den dype grøften der. Nei, det er ganske merkelig. Men dette er altså en bilvei. Ja, ja. Dra til Guadeloupe og oppleve den du også hvis du har lyst. Men ikke kjøre den med personbil.